Ja, Jo-Sondre, det var årets første trening med LFK Underhort. Var det en kald opplevelse? Ja, det var litt kaldt, men det godt å komme i gang, og vi fikk en god økt. Du signerte en toårskontrakt med Levanger her før jul. Hva forventer du av de to årene? Nei, jeg håper at Levanger skal fortsette den utviklingen vi har hatt de siste årene. Det jo et lag som vil fremover, med en trener også, som tyder på at den vil oppover. Så det spennende som skal skje her fremover, tror jeg. Inntrykk av stallen som per dag startet? Jo, det ser bra ut. Det er en bra stall, og så vet jeg meg på utsikt etter en annen til, så jeg tror det skal bli et veldig bra lag. Du spalte noe mot Levanger her nå i høst for Ranheim. Hva var inntrykket da? Nei, det jo et tøft lag å møte. De gode på dødballer og har kjappe spillere som også kan gjøre mye selv. Så det et bra lag, og så skal vi fortsette utviklingen. Hva kan du bidra med? Nei, jeg skal nå bidra med mål og målpoeng. Det jo det du må gjøre som offensiv spiller. Så først og fremst skal jeg prøve å spille meg fast inn på laget her, og så håper jeg å bidra med det.